2013, we learned the importance of working together and Heimstall. One man taught us the importance of everyone and the significance of whose matter. Etter Papp-Terjes død hadde det blitt vanskelig å se forskjellen på rett og galt her til lands. Papp-pressa har vært I stå helt siden den dagen, og Heimstell ble nesten ikke gjort. Tidene forandrer seg, dere. Det brenner I graven til Grundtvig. Vær venner. Og vær forsiktige. In this world... Føler meg bare ikke som meg selv her. Det faktisk ingen andre som gjør heller. Det bare jeg som har problemer med å nærme meg den pappressen? Everything good leaves a mark. And changes are hard to face. Man må jo presse den pappen. When moving on is hard, darkness fills us all. That is when some think bad is good. Gimler, Burger Lars, Storestein, Ruth Melchik, Rosianne Kutarhuzulina, and Stina Treeholm are starring in this epic tale, which tells us that the greatest battle lies within. Come and fight! Also including 40 minutes of never-before-seen footage of your favorite characters. Like Stians promotion. Silje, hun kan jo ikke være inspektør lenger. Så derfor så spør jeg deg da. Vil du være inspektør? Ja, når du nevner det, så jo ikke det uaktuelt I det hele tatt, nei. Yes. Ok. No. Det var ikke den fargen der jeg ville ha. Jeg ville ha en sennepsgul jakke, og ikke en sånn stygg rosa lillarøl, hva man kaller det. Det var ikke den fargen der jeg ville ha. Jeg ville ha en burgunderrød. Ikke burgunder... Nei, vi tar det en gang til. Det var ikke en sånn rød, stygg, rosa jakke jeg ville ha. Jeg ville ha en sennepsgul jakke. Det var det jeg ønsket meg, det var det jeg bestilte, og det var det jeg skal ha. Du vil komme her med det dritet der, og jeg nekter å gå med den jakka. Du leverer faen ikke varen engang. Løp, Terje. Din. Nå! Tid for Heimstell! See the friendship that inspired us all. And witness more of the heroic deeds made by the man himself. Der må prøve en linje. Kom igjen. Revisit the feelings of love and friendship. Relearn that the greatest hero
is in ourselves. Pop! Dette! This year comes a story that tells us that good things never dies as long as they're remembered. Jeg skal gå, jeg.